Mitt navn er Ingrid, jeg er 20 år, og jeg jobber som ungdomsarbeider i Randesund Misjonskirke. Og i dag så skal jeg ha en andakt om forbilder. Og da skal vi se på Sara, og Sara hun var gift med Abraham, og de kan vi lese om i Gamle Testamentet. Og de to fikk et løfte fra Gud. De fikk et løfte som egentlig var umulig. Det ga ikke mening. Og når jeg tenker på umulige ting, så tenker jeg på hva er det som er umulig. Jo, det er ikke mulig å dette oppover. Og det er ikke mulig å slikke seg på albuen. Og det er ikke mulig å bite seg selv i øret. Så da er vi litt inne i liksom umulig universet. Og Sara og Abraham, de fikk et litt annerledes løfte, men det var også totalt umulig. Og så skal vi se litt på i dag, hva er det som gjør at Sara kan være et forbilde for oss? Og svaret til det, det ligger i en tekst i Hebreerbrevet 11:11-13. I tro fikk Sara kraft til å grunnlegge en ætt, enda hun var ufruktbar og for gammel til å få barn. For hun stolte på at han som hadde gitt løftet var trofast. Fra en mann som var uten livskraft kom det derfor en ætt, så tallrik som stjernene på himmelen, og så talløs som sand på havets strand. I denne troen døde alle disse uten å ha fått det som var lovet. De bare så det langt borte og hilste det, og de bekjente at de var fremmede og hjemløse på jorden. Hvorfor er Sara et forbilde? Fordi hun gjorde alt i tro. Sara og Abraham fikk et løfte om at de skulle føde en sønn, og utifra han så skulle det komme en ætt som var like stor som stjernene på himmelen. Og det er ganske stort. Og grunnen til at dette her var et umulig løfte, det var fordi at Sara var gammel. Både Sara og Abraham var gamle. Sara var ca. 70 år da hun fikk dette løftet, og da hun fødte sønnen sin Isak, så var hun rundt 90 år gammel. Og det er alt for gammelt å få et barn. Og hvis vi skal sammenligne det litt med en sånn annen situasjon som er umulig, bare for å skjønne hvor umulig dette er, så er det som om Gud skulle sagt til meg, Ingrid, i morgen skal du reise til månen. Og da tenker jeg, det er jo umulig, det gir jo ikke mening. Hvordan i hekken skal jeg komme meg til månen, liksom? Jeg kan jo ingenting om dette her, ikke sant? Og Sara fikk et sånt løfte. Det var totalt umulig. Og så er det veldig interessant, for Sara reagerer med å tro. Hadde det vært meg, så hadde jeg nok reagert med tvil og unnskyldninger. Hvis Gud hadde sagt at jeg skal reise til månen, så tror jeg nok hadde begynt med, ja, men Gud, er du helt koko, liksom? Bitt lille meg. Det trengs masse år med trening for å komme til månen. Og så må jeg komme til NASA, og så må jeg liksom få tak i romskip og romdrakk, og alt det der utstyret her, det får jo ikke jeg tak i. Det er jo helt på bærtur, Gud. Sånn hadde jeg reagert. Og Sara, hun reagerer med å tro. Og så står det trolig bra i den teksten, så står det, i tro fikk Sara kraft til å grunnlegge en ætt. Fordi Sara trodde på at Gud skulle holde det løftet, så fikk hun kraft fra Gud til å føde en sønn, selv om det var helt umulig. Så alt som skjer med Sara er fordi hun tror. Det begynner med å tro. Så er det en annen ting i den teksten som jeg har lyst til å trekke fram når det gjelder forbildet. Fordi at Sara og Abraham, de fikk et løfte, og så føder de en sønn, og så dør de før de rekker å se at det kommer en stor tallrik ætt utifra sønnen. De får ikke opplevd løftet. De får ikke sett at det blir oppfylt, men det står at de døde i tro på at Gud skulle oppfylle det. Og det er forbildelig. Og så vet vi at jo, utifra Isak, som var sønn til Abraham og Sara, så fikk han 12 sønner, og så bare vokste det utifra der. Sara er et forbilde for oss fordi hun trodde. Hun trodde at Gud kom til å holde det løftet han hadde gitt henne, og derfor fikk hun kraft til å føde en sønn. Og derfor så døde hun også med troen på at han ikke skulle svikte henne. Og så er spørsmålet. Hva betyr det egentlig for deg at Sara trodde? Hva betyr det for oss i dag? Jo, fordi at Saras liv kan vi ta som en utfordring til oss, og hun kan være et forbilde for oss. Så min utfordring til deg, ta Sara sin historie på alvor. Og da kan det jo være du tenker, men Ingrid, Gud har jo ikke gitt meg noe løfte. Jeg har jo ikke fått noe løfte om at jeg skal dra til månen eller et eller annet sånt. Så vil jeg si deg, jo, du har fått et løfte. For Bibelen er full av masse løfter som gjelder for meg, og det gjelder for deg. For eksempel så har Gud lovet oss at han aldri skal forlate oss. Han har lovet oss at han skal forsørge oss med det vi trenger. Han har lovet oss at vi ikke trenger å frykte noe ondt. Han har lovet oss fred. Han har lovet oss at en gang så skal sorg og død ta slutt. Det er store løfter. Og så kan vi her i dag ta Sara sitt liv og Sara sin tro
Og ta det som et forbilde og prøve å gjøre det med selv og prøve å tro på de løftene som Gud har gitt oss. Sara er et forbilde i tro. Vil du ha Sara som forbilde og gå i tro? Kjære Jesus, jeg vil bare takke deg for at Bibelen er full av mennesker som vi kan se opp til, og som vi kan ha som forbilder i vårt liv, Herre. Så vil jeg bare takke deg for at ditt ord er fullt av løfter. Og så ber jeg bare om at du skal hjelpe oss å gå i tro, og gå i troen på at du skal fullføre de løftene du har lovet oss. I Jesu navn, amen.